Hei alle sammen, mitt navn Kristin Gjelsvik. Jeg blogger, og jeg skal være konferansier under NOAS fakkeltog mot pels som går av stabel på førstkommende lørdag. Jeg gleder meg så mye. Det jo et veldig spesielt tog i år. Det både et seierstog, men det også et tog vi skal gå i for å fortelle at vi ikke aksepterer en eneste forsinkelse. Jeg håper å se nettopp deg under lørdagens fakkeltog. Er det en ting vi vil ha, så er det tomme bur, og vi vil ha det nå.